Nei, det... Åh, nevne lov. Dette er Nick, og vi starter det nye året med en topp 10-liste. Jeg satt bare her og så på Pacific Rim på telefonen min og tenkte at... Tenk så kult det hadde vært å få sett den der på storskjermen, liksom. For dette er en film du må se på kino. Kino. Og da fikk jeg plutselig en idé til en helt ny video. Hva må lage en, liksom, topp 10 filmer du må se på kino, eller som må sees på kino, ikke sant? Det er ikke en så dum idé. For enkelte filmer krever liksom at du ser dem på en alt for stor skjerm, da, med dritbra lyd. Så det å lage en topp 10 filmer du må se på kino, det var originalplanen, ikke sant? Men så skjedde det noe. For når jeg lager disse listene, så starter jeg alltid med å gjøre litt research rundt det lista handler om, ikke sant? Så kanskje jeg sjekker topp 10-lister som andre folk har lagd, kanskje jeg søker opp filmer som kan passe bra med min egen liste. Og det er ikke umulig at jeg ender opp med å se flere av filmene på nytt igjen, slik at jeg liksom er helt sikker på at de passer inn i lista. Men da jeg skal gjøre research for topp 10 filmer du må se på kino, så kom jeg plutselig på en ting. Det er ganske mange filmer jeg ikke har sett på kino. Ta for eksempel Pacific Rim. Jeg har faktisk ikke sett den på kino, men jeg tenker liksom at det er jo store robots som slåss mot enda større monsters. Den må jo være stilig å se på kino. Og da begynte jeg å tenke på alle de filmene som jeg liksom ikke har opplevd det fulle potensialet til, ikke sant? Fordi jeg ikke fikk sett dem på kino. Så da sa jeg, vet du hva? Topp 10 filmer du må se på kino, den må vente. For jeg må få laget en annen topp 10-liste først. Så i den nye lista her, så skal jeg gå gjennom de 10 filmene som jeg angrer mest på at jeg ikke fikk sett på kino. Men før jeg ordentlig setter i gang da, så må jeg først gå over et par regler. Den første regelen er at jeg må ha hatt muligheten til å se den filmen her på kino, da den var ny. Og det vil si at uansett hvor mye jeg har lyst til å putte The Good, The Bad and The Ugly på den lista her, så går jo ikke det, fordi da den filmen kom på kino for første gang, så levde jo ikke jeg. Men for å gjøre det litt mer interessant, så kan vi drite i aldersgrenser og sånn. Så bare så lenge du var født, så kan den filmen være på lista. Og den siste regelen er at alle filmene som er på den lista her, må ha en spesiell grunn til å være her. Man kan liksom ikke bare si at jeg ville se den filmen på kino fordi den var bra. No, det fungerer ikke sånn. Det må være en bestemt grunn. Kanskje det er en spesiell scene du liker veldig godt, eller kanskje filmen har et dritbra lyddesign. Altså, hva enn det er, så er det den tingen som får deg til å angre mest på at du ikke så filmen på kino. Og da kan vi sette i gang, vet. Så dette her er da topp 10 filmer som Nick aldri fikk sett på kino. Og da kan vi starte veldig enkelt. Så på 10. plass så har vi The Prestige. Jeg skal gå fort gjennom den her, for hvis du ikke visste det, så er The Prestige min all time favorittfilm. Og det er mer eller mindre grunnen til at jeg har lyst til å se på kino. Men hvis jeg trenger en grunn til da, så vil jeg ha sett The Prestige på kino, fordi jeg tror det hadde vært veldig, veldig gøy å se alle plot-twistene, eller i hvert fall oppleve alle plot-twistene sammen med folk. For The Prestige er liksom 90% plot-twister, ikke sant? Så det hadde vært veldig, veldig morsomt å sitte i en sal der hvor alle sammen gikk. Åh! Nei! Wow! I called it! Oh my god! Så derfor kunne jeg ønske at jeg fikk sett The Prestige på kino. Og den 9. filmen på lista er da Wall-E. Nå, denne her er litt spesiell, for av alle filmene på denne lista her, så er Wall-E den eneste filmen jeg enda ikke har sett. Jeg har opp til flere venner som elsker den filmen her, og et par av dem sier til og med at det kanskje er det beste fra Pixar, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke har fått sett den før nå, ikke sant? Og i hvert fall at jeg ikke fikk sett den da den gikk på kino, for jeg er en så stor fan av Pixar. Men grunnen til at jeg ikke har sett den nå, og akkurat den samme grunnen til at jeg har lyst til å se den på kino, er fordi at ifølge veldig, veldig mange, så er Wall-E liksom 10 000 ganger bedre på kino.
Og tydeligvis så er det fordi at det er så veldig lite dialog i filmen, og det betyr at Wall-E må bruke et enda større fokus, og ja, bruke det visuelle for å fortelle historien sin. Så da passer det nok perfekt å putte filmen på et gigantisk lerret, ikke sant? Så, nei, derfor har jeg veldig lyst til å se den på kino nå. Jeg har også hørt at soundtracket skal være veldig, veldig fint. Og den neste filmen på den lista her er da Godzilla. Akkurat som Pacific Rim, så er Godzilla en textbook kinofilm, for der har du store ting som slåss mot enda større ting. Jeg digger den filmen her, og når vi snakker om andre monsterfilmer, så kommer jeg ikke på en eneste monsterfilm som har naila skala like bra som Godzilla, for ja, duden er stor, ass. Og lyden, altså selve lyddesignet, har altså veldig mye å si her. For hvis det ikke hadde vært for det, så hadde jo ikke flere av de beste scenene i filmen vært i nærheten så episke. Og det er det som er problemet når jeg ser Godzilla hjemme. For TV-en og lydanlegget mitt klarer liksom ikke å... klarer ikke å representere skalaen, liksom. Og så kommer vi til den scenen som jeg virkelig kunne ønske jeg fikk sett på kino. Og det var en god del å velge mellom, altså. For holy crap, noen av disse scenene er stilige, altså. Spesielt den der fallskjermhoppescenen, altså. Det er så kult! Men favorittscenen min er når det ene monsteret angriper en flyplass i Hawaii, tror jeg det er. Og det er skikkelig kaos, og alle sammen skriker, og absolutt alt eksploderer, ikke sant? Men så dukker det fader meg opp en fot, og alle sammen blir helt stille. Og vi får se Godzilla for aller første gang. Og den neste filmen på lista er da Captain America, The Winter Soldier. Herregud, altså, den her irriterer meg, fordi av alle filmene i Marvel's Cinematic Universe, så er Captain America, The Winter Soldier den eneste filmen jeg ikke har sett på kino. Jeg husker ikke nøyaktig hva som var greia rundt det, men av en eller annen merkelig grunn så ble aldri den filmen her vist på kino i Oslo, og jeg fikk aldri tid til å dra et annet sted for å se den. Og det suger, for Winter Soldier er en av de beste filmene i serien, synes jeg, og jeg lurer på hvor mye mer jeg hadde likt den hvis min første visning ikke var hjemme i stua, liksom. Bare tenk så stilig den der scenen på brua hadde vært da, der hvor hele det gode laget slåss mot Winter Soldier, altså, fy fader. Og det er slutten på den sekvensen der som hadde vært veldig morsomt å se på kino, fordi da finner vi ut identiteten til The Winter Soldier. For selv om flesteparten på forhånd visste hvem det her var, så var det fortsatt veldig, veldig mange som ikke gjorde det, og det hadde vært gøy å få sett reaksjonen deres. Så det at jeg ikke fikk sett den filmen her på premieredagen, det hjemsøker meg fortsatt. Og den neste filmen på lista er en god gammeldags tegnefilm, og det er Pokémon-filmen. Den her er litt tricky, for jeg er ikke 100% sikker på om den her gikk på kino i Norge, men jeg er veldig sikker på at den gjorde det, og hvis den gjorde det, så kunne jeg virkelig ønske at jeg fikk se den. Og mye av det er fordi jeg er en mega stor fan av Pokémon, for jeg har sett et par animefilmer på kino før, men aldri noe Pokémon, og det er liksom ikke helt greit da, for igjen, jeg digger Pokémon, ikke sant? Dette var også på den tiden der Pokémon nettopp hadde tatt over Norge, så jeg blir litt trist å tenke over at hypen rundt en Pokémon-film kommer kanskje aldri til å bli like stor som det den var da. Og kort og enkelt, den scenen jeg aller mest ville da ha sett på kino, og dette er en stor spoiler hvis du ikke har sett slutten, så spoiler alert, you have been warned, er den scenen der hvor Ash dør. Altså bare tenk på de stakkars unga som satt i salen og gledet seg til en ny Pokémon-film, og så dreper de fader meg hovedpersonen på slutten. Og til og med som voksen så blir jeg fullstendig ødelagt når jeg ser stakkars Pikachu som ikke klarer å gjenopplive treneren sin igjen. Og jo, jeg vet at Ash til slutt blir gjenopplevet igjen, men vi var unger, dammit. Altså, vi visste jo ikke bedre, og nei, vi visste jo ikke at det her gikk an, ikke sant?
Og da har vi kommet halvveis gjennom lista, og den neste filmen er da Gravity. Jeg har allerede nevnt i en annen video at jeg faktisk er litt glad nå for at jeg ikke så Gravity på kino, for den filmen er dødsskummel. Men fader altså, jeg tror det kunne blitt en kjempeopplevelse, for jeg tror Gravity sin måte å fortelle historien sin på er veldig lik Wall-E sin. For det er bygd opp veldig, veldig likt, med at her er det liksom selve hendelsen som er historien da. Så bare så lenge du har øynene, så forstår du hva som skjer. Men du trenger et par ører også, for lyden og soundtracket er det som virkelig gjør Gravity til et mesterverk. Og hvis du har sett den videoen der jeg går gjennom 10 filmer som drepte Nick, så vet du allerede nå hvilken del av Gravity jeg har mest lyst til å se på kino. For slutten til den filmen er legendarisk! Og den neste filmen på lista er da Kingsman: The Secret Service. Akkurat her så føler jeg ikke at jeg egentlig har 100% av skylda. For da den første traileren til filmen kom ut, så tenkte jeg liksom at ja, jeg er veldig glad i regissøren, og jeg liker flere av skuespillere liksom, men bortsett fra det så filmen, den så helt grei ut. Og jeg angrer fortsatt på det, fordi Kingsman er en av de beste action-spion-filmene, eller i hvert fall filmseriene, of all time. Men problemet var den første traileren. For det er ikke en dårlig filmtrailer, men det er en veldig, veldig dårlig Kingsman-trailer. For den viser flere kule scener fra filmen, men den gjør en veldig dårlig jobb med å vise oss personligheten til Kingsman. For Kingsman er en dritmorsom film, som vet at den overdriver. Altså, den vet veldig, veldig godt at den overdriver, men den vet også at den gjør narr av andre spion- og actionfilmer. Men jeg synes ikke det kommer godt nok fram i den første traileren, men det kan også ha vært med vilje. For da jeg til slutt fikk sett filmen, så trodde jeg at jeg visste hva jeg satt meg ned med. Men så ser jeg filmen, og blir fullstendig tatt på senga. For fy fader, det endte opp med å muligens bli den beste action-komedie-spionfilmen jeg har sett, ikke sant? Og jeg er så innmari supersalty for at jeg ikke fikk oppleve det her på kino. Og det som irriterer meg aller mest, er at jeg ikke fikk sett kirkescenen på kino. Og hvis du ikke har sett Kingsman, så er det sånn, eller de som har sett filmen vet hva jeg snakker om. For det er en sekvens som jeg ikke kan vise her, men balla altså, det hadde vært amazing å få sett med flere folk. Og da har vi faen meg kommet til tredjeplassen, og den her var tricky altså. Men den neste filmen på lista er da Ringenes Herre. Nå, denne var vanskelig, ass, for da de to første Ringenes Herre-filmene kom på kino, så var ikke jeg gammel nok til å se dem. Så det store spørsmålet er da, hvilken av disse to filmene havner på den lista her? Og dette var vanskelig, ass, for jeg liker The Fellowship of the Ring best, men The Two Towers sin skala passer kanskje litt bedre for kino, altså, jeg vet ikke. Så i det tilfellet her, så gjorde jeg det til slutt veldig, veldig enkelt. Av de to filmene, hvis jeg bare kunne sett én bestemt scene på kino, hvilken scene hadde det vært? Det må være en scene der det skjer noe, ja, usedvanlig epic eller spektakulært. Og soundtracket, ja, det må i hvert fall være on point, for dette skal være en opplevelse jeg ikke får hjemme i stua. Og helt til slutt da, så kom jeg frem til at den scenen, den ringende serrescenen jeg angrer mest på, at jeg ikke fikk sett på kino, er starten til The Two Towers. For da får vi se fighten mellom Gandalf og Balrog. Hvis jeg noen gang kommer til å lage en video om, ja, topp 10 filmintroer eller noe sånt, så kommer Two Towers inn til å være ganske høyt oppe på den lista. For dette her er en scene som var skapt for kino. Altså, dette funker ikke på DVD. Det er så utrolig episk, og fy faen er det soundtracket der, altså, det er så kult! Og det aller beste er at det her er en scene som egentlig hadde passet mye bedre senere i filmen.
Men de sa f**k it. Hvis vi skal klare å leve opp til forventningene fra den forrige filmen, så må vi gå full pupp på starten. Og for en full og latterlig episk pupp det var. Nå begynner det å gjøre veldig vondt, men da har vi kommet til andreplassen. Og der har vi... Inception. Åh, den her svir fortsatt. Fordi det er sånn der, da Inception kom på kino, så var det akkurat før jeg hadde blitt en sånn der Christopher Nolan fanboy. Mange steder så fikk filmen terningkast 6, den fikk 10 av 10, 5 av 5, det var full score overalt, ikke sant? Så det var ikke noe tvil om at så fort den filmen kom på Blu-ray, så skulle jeg se den. Og det irriterer meg at det er en av de beste filmene jeg har sett her hjemme. Og da begynner jeg å tenke at, tenk så spektakulært det hadde vært å få sett det på kino. For Inception er en type film som vi ikke får så veldig mange annet nå for tiden. Den har et veldig originalt konsept, den er dødspen, den er vanvittig godt regissert, og det aller beste er at den krever litt fra deg som ser på. Og jeg sier ikke at du må være smart eller noe sånt, men du må bare følge litt bedre med da, enn det du vanligvis gjør når du ser på film kanskje. For dette er en film med mange godt etablerte lover og regler, og hvis du ikke vet litt om Inception på forhånd, så kan det bli litt mye å holde styr på, men jeg digger det. Men et stort mysterium gjennom hele filmen er alt det her som skjer nå en drøm? For veldig mange av karakterene sliter med å liksom skille mellom drømmeverden og virkeligheten, ikke sant? Og da kommer vi til mitt favorittøyeblikk, for jeg hadde gjort så mye for å kunne sett slutten til Inception på kino. Jeg skal ikke spoile nøyaktig hva som skjer, men til og med i dag så snakker folk fortsatt om de siste minuttene til den filmen her. For den delen altså, det er ikke bare ordentlig tilfredsstillende greier, men det er også skikkelig nervepirrende. Og jeg hater når andre folk bruker ordet perfekt når de snakker om film, men det er nettopp det slutten til Inception er. Og på toppen av listen så har vi den filmen jeg angrer mest på at jeg ikke fikk sett på kino. Og det er... Løvenes konge er en av de beste filmene fra Disney. Altså, alle vet det. Men Løvenes konge skiller seg også veldig mye ut fra de andre filmene som er på den lista her. For det første, så må jeg bryte en av reglene fra Hane. For jeg var akkurat ikke født da den kom på kino i 1994. Men det er en film som har gått veldig mye på kino i ettertid. Og jeg har hatt mange muligheter for å se den. Men jeg har ikke gjort det. Så vi sier at... Du får lov til å bruke... Ja, du vet hva, du får lov til å bryte regelen én gang. Da skal filmen være veldig bra, men du får lov til å bryte regelen én gang. For selv om jeg ikke har sett noen av de andre filmene på kino, så klarer jeg fortsatt sånn, ja, noenlunde å forestille meg hvordan det kunne ha vært, da. Men det klarer jeg liksom ikke helt med Løvenes konge. Og det er litt morsomt, for da jeg var liten og så den for første gang, så var førsteinntrykket mitt at, ja, det var en fin film. Men så fort du begynner å bli litt sånn småinteressert i film, så begynner du å sette mye mer pris på film. Spesielt hvis du går på filmskolen. Og derfor er det veldig gøy å se en god film på nytt igjen etter at du har blitt litt sånn filminteressert. For det er skummelt hvor mye bedre du kanskje kommer til å like den filmen. Så med å gå fra å være en helt fin film, så har Løvenes konge blitt en av de aller beste filmene jeg noensinne har sett. Jeg elsker historien, jeg elsker alle karakterene, jeg elsker det soundtracket, og det er liksom helt umulig å velge bare en bestemt del av filmen som jeg ville sett på kino. For Løvenes konge er bygd opp så bra at hvis du ikke får med deg, ja, alt det som skjer før en bestemt scene, så er det rett og slett ikke noe vits for deg å se den scenen. Men akkurat som alle de andre filmene på den liste her, så er det jo så klart et bestemt øyeblikk som jeg hadde gledet meg aller mest, eller i hvert fall sett mest frem til, da, å se på kino. Og det er den slutten. Og her må jeg spoile, så spoiler alert, you have been warned. For gjennom hele filmen så bygger alt sammen opp til at Simba skal bli kongen av Pride Rock. Du vet den der kjente steinen da, ikke sant? Og da kommer vi til den slutten. For hvis jeg hadde sett den scenen her for første gang på kino, så tror jeg det hadde vært på grensa til en religiøs opplevelse, altså. For absolutt alt er både satt opp og utført perfekt i den scenen her.
og du har rett og slett ikke ordentlig opplevd slutten til Løvenes konge, før du har sett den på kino. Så hvis den der nye Disney Løvenes konge-remaken klarer å capture det momentet der, kommer jeg til å dø, ass. Og det var da topp 10 filmer som Nick aldri fikk sett på kino. Og nå hadde jeg vanligvis sagt noe sånt som at, ja, men hvilke filmer fikk du aldri sett på kino? Jeg skrev det ned i kommentarfeltet og alt det der, så du kan gjøre det, men siden det her er den første videoen det året er, så kan vi starte året med noe, ja, med noe spesielt. For hvis du har en egen YouTube-kanal, så utfordrer jeg deg til å lage den samme lista. Hørte dere det? Recommended channels? Chicken noises? Bark, bark, bark. Nei, sorry. Dere må ikke hvis dere ikke vil, altså. Men hvis du har tenkt å lage lista, så bare husk å følge reglene, for du har bare lov til å bryte dem. En gang. Da sier jeg tusen takk for at du så på, og hvis du har lyst til å se noen andre filmvideoer eller noe sånt, så dukker du sikkert opp et par her. Og hvis du har lyst til å abonnere på kanalen, så er det bare å trykke her. Da setter vi i gang et nytt år med Nick Hell, og så, ja, snakkes vi igjen senere. Ha det!